God dag, nå skal jeg vise hvor enkelt det å komme I gang med Sendera mobilapp for sjåfører. Den enkel å bruke, og hvem som helst kan ta den I bruk på bare noen få minutter. Det første du gjør å laste ned appen enten fra Apple Store eller Google Play, for da iPhone eller Android. Neste steg å bruke innloggingsinformasjon du fikk fra kjørelederen din eller en annen person I bedriften. Det også mulig å logge inn via engangskode med SMS, men da må du først registrere telefonnummeret ditt inne på appen. For å registrere nummeret så går du inn på din konto og trykker på kontodetaljer. Her kan du legge til telefonnummer for å så få en SMS neste gang du ønsker å innlogge for enklere innlogging. Neste steg å legge til start- og stoppadresse for det gjeldende arbeidsskiftet og fremtidig arbeidsskift. Det gjør du ved å gå inn på innstillinger, trykke på mine adresser og legge til gatenavn, gatenummer, postnummer og poststed for der du ønsker å starte og slutte fra. Deretter trykker du ferdig, og du som sjåfør kan trykke på gå på jobb og kan starte dine første tildelte oppdrag I Sendera mobilapp.